innspill på, det må jeg jo bare si. Og så kan jeg jo tilføye, jeg er jo en av de yngre som har møtt opp her, og jeg skal jo inn i fremtiden og potensielt leve med de her vindmøllene her. Og jeg synes det er hårreisende at man ikke snakker noen ting om, om at utvikling ikke nødvendigvis er utbygging av næring. Det mangler ikke nødvendigvis kraft, men det mangler på vilje til å nedskalere levestandard. Det er ondt å si, men jeg og veldig mange andre unge er faktisk klar for at vi må faktisk nedskalere forbruket heller enn at vi alltid må bygge ut og bygge ut og bygge ut. Det går ikke. Men så var det de her spørsmålene da. Mystiske spørsmål også. Hva taler for å velge dette området? Da var vi ganske enige. Ingenting. Og så ble det stilt, hvilke utfordringer kan det være for realisering i området? Vi omformulerte til hvilke problemer kan det være for realisering i området? Og da vil vi henvise til alle problemer som er nevnt både i løpet av kvelden, og det kommer nok sikkert en del flere innspill når folk får en mer komfortabel måte å presentere sine motstandstanker mot det her. For det her er ikke akkurat ideelt, vil jeg si. Og så se, gi innspill på mulighetene for veiinfrastruktur inn til området. Hva og hvor er mulighetene? Vi ser ingen alternativ der, utover det som allerede finnes. Hva er utfordringene? Og da vil vi henvise til punkt C1. Det er ingen alternativ. Det er ingen plass til vindmølle. Det er nok utbygging i kommunene. Alle områdene er allerede i bruk. Og da vil jeg også tilføye denne kartene dere visste i sted, så var det litt sleipt å se hvordan man først hadde egne kart for de forskjellige beitene i reindriftsdistriktene. Hvor man på det oppsummeringskartet til slutt, der man liksom hadde lagt alle lagene til sammen, så var de her høstbeitene og vårbeitene, og de bare fremstod som en sånn tynt skravert område, som om ikke det liksom hadde så mye vekt lenger da. Og det er bare sånne små grep som man bruker i de her fremstillingene av mulighetsstudiene da, som er kommende. Takk.